Hei hei, og velkommen til Trilleton gir deg Redstone. Disse episodene kommer til å handle om hvordan Redstone fungerer. Jeg kommer til å gi dere grunnleggende Redstone for disse nybegynnere, og forklare dere enkelt og greit hvordan det fungerer. For Redstone kan være din aller beste venn, så lenge du finner ut hvordan det kommer til å fungere. Og det er det som er poenget med disse episodene her. Først og fremst, Redstone, hva er egentlig det? Redstone er egentlig Minecrafts egen elektriske, ja, elektrisitet, rett og slett. Det får ting til å fungere. Det er maskineri, det kan være dører som går opp igjen, det kan være kister som automatiseres, lys som går automatisk på, du kan skru dem av selv. Det er rett og slett Minecrafts egen maskineri. Redstone da, det finner vi jo i grotter selvfølgelig. Og det har en rekkevidde, og vi begynner først grunnleggende med å forklare rekkevidden på Redstone. Redstone har 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i rekkevidde. Det vil si, hvis jeg sier det strøm nå, da tar vi en sånn, en spake, den setter vi her. Så gir det strøm helt bort til her. Det vil si da, hvis jeg da tar en lampe, en sånn, så får den lys. Men, hvis jeg forlenger dette her, og setter lampen da her, så ser du at den får ikke mer strøm. Den går ikke på. Så du er nødt til å holde deg innen 15 meter, hvis du skal bare legge en vanlig redstone-ledning, så kan den gå 15 meter, enten om, eller blokker, mener jo, enten man går den veien, eller den veien, det har ingenting å si, men det er i hvert fall 15 som er maks. Hvis vi skal forlenge dette her, så jeg setter opp den lampen her, og vil forlenge det, så kan vi gjøre det følgende. Vi kan ta en redstone-fakkel, den lager vi egentlig med pinne og redstone-dust. Så vi setter den for eksempel akkurat her, så de 15 slutter da. Sånn, du ser det, nå kommer det mer lys her også. Og da vil det være strøm, ser du i den. Ta-da, der går den på. Hvis jeg skrur av her nå, så lyser den del i stedet for det. Fordi at denne fakkelen også gir jo strøm. Sånn at hvis du skal få lampen til å gå av, så må vi gjøre noe annet. Men først og fremst, enkelt og greit, redstone. Jeg kan ta vekk den, for redstone kan også gjennomføres i en blokk. Så hvis jeg tar en blokk her, og tar den oppå der, så går faktisk strømmen gjennom en blokk. Han går ikke gjennom to blokker, han går ikke gjennom her. Jeg kan ikke ta den og sette den der. Da skjer ingenting. Men, tar jeg en blokk oppå, sånn, ta-da, strøm igjen. Sånn sett så er det greit. Redstone kan legge på mange måter. Du kan også legge redstone oppå. Det kan jeg forklare sånn, og se her. Der. Og der. Automatisk ser du at den klister seg inn til blokket, da, så du, det er ikke verre enn det enn bare å ta den oppå. Så det var enkelt og greit hvordan det fungerer. Her skal jeg vise dere hvordan du får strømmen videreført, så lenge når du ikke strekker deg langt nok med blokker. Sånn som her, 15 blokker. Du kan bruke en fakkel, redstone fakkel, for å få strøm videre. Men den vil stå konstant, som sagt. Her borte, nå står det, jeg har gjort det som samme. Du ser der, den går bort. Men den får ikke strøm. Men jeg vil anta at den skal ha strøm. Da må jeg inn og velge noe som heter Redstone Repeater. Den vil gjøre at den forlenger signalet videre da. Du må stå den veien hvis den skal peke. Sånn, og der ser du strøm på. Det som skjer nå, kan jeg gå og skru her av igjen. Strømmen går av der borte også. Ser du det? Så du kan bruke en repeater. Husk at den skal peke den veien som står, for at lamper skal gå på. Ser du den funksjonen der? Kan jeg gjøre den? Så jeg tar den på nå.
Så skal han forsinke han litt, så du det. Da går han av. Ikke med en gang. 1, 2. For å vise enda mer nøyaktig, så kan vi trykke på den enda lenger ned. Siste trinn. Da gikk han av. På. Forsinke. Så han gir en liten tidsforsinkelse. Da bare gjør han sånn. Det var det. Her kan du også gi strøm til lampen ved å bruke en knapp, men du vil se at jeg trykker den inn, så lyser den bare kort øyeblikk. Så en knapp vil ikke være det gunstigste til å få en lampe til å lyse da. Men knapper kan brukes til mange andre ting. Her har du en jerndør. Den får vi ikke opp på den vanlige måten, så vi er nødt til å bruke en mekanisme for den oppå. Vi kan velge å ta en spake. Da står han åpen, du kan gå inn, og du kan gå ut. Men som sagt, du kan ikke ha en spake her, det vil ikke gjøre noen ting. Så må ut igjen, for å lukke den her. Tar vi den vekk, kan vi ta en knapp. Den går opp, og den går igjen. Når knappen går ut igjen, så går døren igjen. Enten skynder du deg, og du kan gå inn. Eller du kommer ikke inn i hele tatt, for den går for fort. Eller du kommer inn i et rom, du ikke kommer ut av igjen. Og da har man gjort det store. Men hvis du da vil døren skal fortsette gå åpen og igjen opp igjen når du går inn og ut, så kan du ta en trykkplate, enten fast sånn en, stål eller stein eller i tre. Setter du den foran, døren går opp. Så når jeg står på den, så går døren åpen. Når jeg går ut igjen, så går døren igjen. Der er ingenting her, så jeg kommer fremdeles ikke den veien. Men jeg kan legge på en plate her. Og da har vi en dør som går opp og igjen etter oss. Veldig greit, for her monsteret er vekke. Se her, sånn. Funker kjempegreit. Det var da alt for denne episoden. Da snakkes vi igjen på neste. Ha det godt!